Hei, denne videoen vil handle om utviklingshemming knyttet opp imot strafferett. Navnet mitt er Erik Sundenå, og jeg jobber ved NTNU, vernepleierutdanningen. Norsk strafferett setter ikke begrensninger for at personer med lett grad av utviklingshemming blir fengslet. Forskning har vist at en god andel personer sitter i fengsel med en lærehemming, en umodenhet og en kognitiv svikt som svarer til en lett grad av utviklingshemming. Psykisk utviklingshemming er et medisinsk fenomen, eller en medisinsk diagnose. Å kalle det en sykdom er derimot misvisende. Medisiner virker ikke, terapi virker ikke, du vokser ikke av det. Det er med andre ord en del av vår menneskelige variasjon som vi bør verdsette og respektere. Noen utviklingshemmede får diagnosen i ung alder, noen i voksen alder, og de fleste får faktisk aldri diagnosen. For denne gruppa så er det naturlig å tenke seg at diagnosen blir oppfattet som et stigmatiserende onde. I livet vil personer med utviklingshemming møte ulike problemer. Når man mangler kunnskap, så vil man ofte bli fastlåst og maktesløs når utfordringene melder seg. Man kommer på etterskudd. Vi har gjerne tanker om oss selv og om hvordan vi ønsker at andre skal oppfatte oss, og spille derfor rollen så godt vi kan og får det til. Personer med utviklingshemming spiller ofte denne rollen både umodent og uklokt, og de blir følgelig både utestengt, diskriminert og mobbet. De blir ikke oppsøkt av venner, ikke invitert på leken, ikke blir etterspurt på arbeidsmarkedet, i nabolaget eller i kjærlighetslivet. Slik diskriminering kan gi ensomhet, og det å stå utenfor et fellesskap øker også sjansen for uheldige valg og skadelige handlinger. Rettsapparatet vil slite med identifisering, kunnskap og lovanvendelse. Personer som møter i retten og som har store forståelsesvansker er vanligvis ikke identifisert. De som er identifisert vet det som regel ikke selv, og da er vi jo like langt. Dersom aktørene i strafferetten får vite, altså aktørene, politi, advokater, dommere og så videre, får vite at tiltalte har utviklingshemming, så hjelper det jo fint lite. De har da ikke lært noe om dette i sine respektive utdannelser. Personer med lett grad av utviklingshemming kan dømmes på like vilkår etter loven. Han kan gjennomføre straffen på like vilkår. Han kan løslates på like vilkår. Og lovverket sier at vi kan ta hensyn til straff til utviklingshemmingen i straffeutmålinga. Men det blir i realiteten veldig sjelden gjort. Den som misforstår kommunikasjon, har ikke bare seg selv å takke. Vi kan forenkle språket, både når vi snakker og når vi skriver. Vi kan understreke og repetere viktig informasjon. Vi kan tydeliggjøre med kroppsspråk, direkte tale samt forsikring. Oss om at den andre forstår våre innfløkte utsagn eller spørsmål. Dessuten så må vi akseptere at personer med utviklingshemming trenger både mer tid og at alle skifter og overganger må planlegges nøye og ikke minst skånsomt. Forskning i fengsel har vist at innsatte med utviklingshemming oftere isolerer seg på cella. Deres misforståelser skaper situasjoner med regelbrudd og atferdsproblemer. Kriminalomsorgens tilbud innenfor rehabilitering og utdanning er ikke tilpasset mennesker som har vanske med å ta kunnskapen til seg.
De kjenner ikke sine rettigheter på bistand, permisjon, prøveløslatelse osv. Dermed vil de være ekstra utsatt den dagen de løslates. Helsetjenesten i fengselen har ingen skolering i å hjelpe utviklingshemmede, noe som skaper misforståelser og ikke minst uheldige situasjoner for den enkelte. Det er vanskelig å bli klok på utviklingshemmede og ikke minst utviklingshemming. Alle vil ha råderett over livet sine. Noen resulterer dette i både kriminalitet, rusmisbruk og andre uheldige valg. Dette skjer jo på tross av at de fleste av oss er innforstått med at utviklingshemma bør heller motta omsorg enn å få kriminalomsorg. Midt i dette resonemanget finner vi inngrep med bruk av tvang. Vi får nå en ny tvangsbegrensningslov som skal sikre at tvang blir anvendt med vett og forstand. Denne gruppa lovbrytere har per definisjon ikke mulighet for å kjempe sine egne rettigheter. Vi må derfor sammen skjønne at deres verdighet det ligger på et helt annet sted enn i strafferetten, og bygge opp sikre og gode, trygge tilbud der ute.